Det er panoramatid på Radio Norge, og gjesten I dag har... jeg tror alle har hørt om den. Hvis jeg sier Alexander Igorovic. Ja, Rybak. Det kan stemme det. Får med Rybak, så vet alle det. Ja. Jeg begynner å spørre rundt redaksjonen I sted, for Rybak hører seg så dønn norsk ut, men både moren og faren din jo av hviterussisk opprinnelse, eller gammel sovjetisk egentlig. Ja. Så egentlig det jo selvfølgelig da Rybak. Ja. men så det var jo på en måte ment at jeg skulle komme til Norge, for Rybak jo så norsk, så om du velger å kalle det skjebne eller etterpåklokskap, det jo... Ja, opp til deg. Så det er et navn med russisk av eller herkomst. Ja, ja, ja. Ja. Og det uttaltes egentlig Rybak. Alexander Rybak. Akkurat. Så det, men det var da ok, det var jo jeg skulle nesten kalle det flaks eller så var det vel, Nei, men det det. Det jeg liker å kalle etterpåklokskap da rett og slett, fordi det skjebne litt for sterkt for meg, men ja. Hvorfor skjebne sterkt? Jeg vet ikke, det er dumt å ikke kunne styre over livet sitt. Ja. Men det alltid deilig å føle at man et intellektuelt vesen, av å se tilbake og se at, oi, det pluss det pluss det pluss det, jeg liker det her. Jeg liker ikke det med skjebnen, mens etterpåklokskap, den fin. Okay. Fordi det da, i tillegg til at man føler at alt bygget seg opp til noe. Mm. I tillegg så føler man seg også litt smart, fordi man har sett det selv. man har regnet seg det tilbake veldig, sånn, det veldig nesten oppbrukte, det oppbrukte eksempelet da, som jeg har brukt veldig, jo det med hun stakkars ekskjæresten, ja. og som jeg angret bitter på at jeg har slått opp med, i mange, mange år, ikke sant? Og så skjønte jeg ikke hvorfor akkurat jeg skulle ha det så vondt, og så plutselig, ikke sant? Så lagde jeg den der sangen. Den der fairy tale. Ja, sånn at alle andre I Norge også begynte å lide. ja. Det tenkt på, altså det klart man kan jo fleipe med det og sånn, men for deg så det jo personlig, det blir jo privat, ja. Og så plutselig så kommer det I form av en låt, noen andre har skrevet en bok, og så plutselig historien helt offentlig. Mm. Mm. Hva tenkte du, følte du og angret du litt, eller? Jeg angret ikke det I hele tatt, altså... det akkurat som de som drar ut på store fisketurer, og det storm og gud vet hva, de vet jo veldig godt at de risikerer litt ekstra. Og du tenker at det var en spritør når det var verdt det? Ja. Men man får jo litt mer betalt da, når man en offentlig person. men det det også, jeg blir så sur når folk sier at, ja, men hvorfor skal dere gå inn I privatlivet mitt? Mm. Men for å være ærlig, jeg synes at når man en offentlig person da, så betyr det at man har valgt å vie livet sitt til offentligheten. Og da skal man ikke sutre for at privatlivet med på leken som en tolvsteken. Men det ikke alle som skjønner helt hva det betyr da. Altså det ikke bare å si at nei, det går fint så lenge det fint. Altså nå har jeg veldig, veldig mange øyeblikk I livet mitt som alle I Norge vet om. Som jeg egentlig gjerne også kunne se at ikke ble kjent I det offentlige. Men mens jeg da midt oppi det her, at det mange som hele tiden vet når jeg har kjærlighetssår, når jeg får ny kjæreste, bla bla bla, når jeg har brukket hånda, så sier jeg likevel at det er verdt det. Og vi skal snakke mer med Alexander Rybak om hans offentlige liv. For han har en noe spesiell holdning til det å leve livet sitt, mens andre ser på. Dette Panorama på Radio Norge. Og han har et ganske spesielt forhold til det å være en offentlig person. Nå jeg midt oppi masse vanskelige ting som også kjent I offentligheten. Og I stedet for at jeg gleder meg til at det blir bedre tider, så jeg får et kick av at jeg har det vanskelig offentlig. det der må du forklare. Fordi betyr det at summen av reaksjonen til folk egentlig positiv? Når det viser noe svakhet, ja. Eller en form for mindre vellykkethet, da. Altså viser sånne, litt sånne ikke så sminka sider av det, reagerer folk positivt på det? Nei, altså de reagerer på helheten. Mm. Når jeg
når jeg treffer folk på gata, så ser jeg I øynene deres, så ser jeg at de, de har ikke en bestemt hendelse som de tar, altså selvfølgelig noen driver og nynner ferie til når jeg går opp, men sånn de som virkelig har følt med litt på meg, jeg ser, når jeg ser dem for første gang, så ser jeg I øynene deres at de ser på helheten av alt det har de har fått av inntrykk. Et ja. Menneske og ikke bare en suksess. Ja, føler jeg da. Jeg sier ikke nødvendigvis at jeg et så bra menneske, men, men de I hvert fall veldig, jeg ser at det en ganske ubeskrivelig følelse å møte en fremmed person på gata, og I stedet for at han bare peker på deg og sier Alexander Rybak, så får jeg en sånn slags medfølelse og kommunikasjon og jeg vet ikke. Han kan finne på å si, går det bra med hånda her, eller? ja, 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 ja. For eksempel, men da de på, da de på den der samme med som, altså det siste hendelsen da. Alejandro Fuentes krasja med båten, ikke sant? Da tenkte de på båten når de møtte han. men du går jo med en sånn støttebandasje på hånda nå. Ja, det hvorfor kaller du aldri støttebandasje? Det gips. Det gips, ja? Av beste kvalitet. Ja, men, ok, den så fleksibel ut. Ja, fordi jeg kranglet litt med de legene, så. Og så var de dritsnille mot meg og ga meg den kuleste gipsen ever. Du ville ha en som var litt fin. Ja. Og så føler jeg meg faktisk litt ond I den, av og til. Men det en som har sagt en gang at en felespiller, han skal være forferdelig forsiktig med hendene sine. Ja, helt til han vinner Grand Prix, ja. Kanskje. jeg lever jo av å ikke være forsiktig. Så, Har du alltid vært sånn? Ja, men før så var jeg sånn fordi jeg ikke var gammel nok til å skjønne at det var farlig da, og risky. Jeg kom alltid og begynte å mobbe de største gutta på skolen, liksom. Og fikk alltid bank for det, da. Men, og etter hvert så lærte jeg, da. Etter hvert så ble jeg I hvert fall litt smart. men... fant ut at det ikke var lurt. Ja, men alt intellekten jeg har fått I løpet av årene, det har jeg valgt å kun legge I musikk da. Kanskje også litt I å forstå andre mennesker. Men det der med å ta vare på meg selv, det, der jeg ikke så smart, og det jeg glad for. Du hører Panorama på Radio Norge, og gjesten I studio, det Alexander Rybak. Her Eurythmics. I Panorama på Radio Norge så Alexander Rybak gjest, og du sier, Alexander, at du ikke så god til å være forsiktig med deg selv, og hva legger du I det? Det jo ikke noe direkte vondt som kan skje, sånn type helsemessig. I samtidig, jeg jo faktisk veldig forsiktig når det gjelder altså, alt som dumt av stoff, og til og med drikke og sånn. Pass på å ikke drikke for mye. Så jeg jo ikke... Du slår inn en dør av og til. Ja. det gror. Ja, men det veldig kjipt, altså, fordi det skulle helst bare gjort vondt akkurat I det man føler seg drittøff. ja, ikke sant? Og så henger de I etterpå, ja. Ja. Så går de med gips liksom I en uke etterpå. Jeg trodde jo ingen så meg da jeg slo I døra, men de jentene jeg har med meg på turné, de løper jo etter meg. Du har også sagt at du har hatt et sammenbrudd. Hva legger du I det? Ja, nei, det jo bare sånn umoden. Altså, man vet jo ikke hva det Det akkurat som man... Første gang man ser en jente, så tror man at man elsker henne, liksom. Første gang man får... Helt til man ser andre jenter, altså det jo... du fant ut at dette var ganske normalt. Ja, altså det var... Men det var det verste... Det var den verste fasen hittil, da. Ja. Så da ville jeg jo... Når man ikke husker sist man hadde det så vanskelig, så det... Gud, når man litt drama queen som meg, så liker man gjerne å kalle ting... Finne et bra navn på det, ja. Ja. Som svinger litt. Men jeg vet ikke, altså, sammenbrudd. Hva betyr det, ja? Du sitter jo her, så ja. Helt gærent kan det ikke ha gått. Nei. det har gått ganske bra. Jeg leser bare sånn spekk på deg, som det litt morsomt. Altså, du født I 1986, og så liksom så det aktive år. Ja. Det jo ikke noe ende på, selvfølgelig, men det begynte I 91. Ja, hva I all verden var det, da? Da var du 5 år. Og så du har jo, husker du første gang du
5 år, altså da flyttet jeg til, eller da jeg var 6 år så flyttet jeg til Norge. 5 år så begynte jeg å spille fiolin. Ja. Var det det du sikter til? Eller? Nei, husker, nei jeg skal egentlig, vil egentlig spørre deg om du kan huske og erindre da, hvor tidlig det var at du var en musikkfyr. Jeg lagde en sang om trær og sopp, tror jeg, da jeg var 2,5 eller noe. Da vi plukket masse sopp da. I Minsk? Ja. Der blandet jeg liksom alle ordene jeg kunne. Ja, så det var, sånn, var en tekst som var preget av at det... Ja, altså, det, kjære sopp, snart blir du plukket og ser på trærne, de veldig fine, og til høyre så det byggeklosser. Fordi bare, det var liksom alt det jeg drev med på en tid. Det akkurat sånn som hvis du hører på tekstene mine nå, ja. Så de jo også ekstremt enkle. Ja, for det er litt interessant. Fordi at du er 2,5 år, og så laver du en sang om det som er livet ditt. Og det var trær, sopp og byggeklosser. Og så opplever du, som du selv sier, følelsesmessig forelskelse og som tar slutt og alt det der, og så blir en sang av det. Minst. Og da tenker jeg, det er kanskje ikke så rart at du utsetter deg for ganske mye, for det blir kanskje... Sanger av det. Ja, eller i hvert fall noen byggeklosser da. Ja, ja, det blir noen nye prosjekter av det, og nye ideer. Alexander Rybak er på besøk i Panorama her på Radio Norge, og for å stille det enkleste spørsmålet av de alle, hvorfor lager du musikk? Det jo for å fortsette på det store talentet jeg har. Ja. Det fordi jeg ser at jeg er egentlig verdens heldigste fyr. Og vet du hvorfor? Det fordi jeg får inspirasjon av å bare sitte foran TV-en. Det da jeg får de store åpenbaringene. Når jeg ser Ringenes Herre, når jeg spiller Super Mario Galaxy, alt sånt, når jeg ser på Lost. Så, og da får jeg ideer som, og ikke bare til å skrive sanger, men hvordan skal jeg framføre sangene, hvordan skal jeg se ut på scenen, og i det hele tatt hvordan jeg skal være som menneske. Jeg har funnet meg selv liksom 50 ganger, tror jeg, i løpet av de siste årene, og det kun på grunn av media da, filmer og underholdning og tv-spill. Det der skulle første generasjonen som trodde ungdommen drukna i datamaskinen og falt helt bort, visst. Ja. At det finnes inspirasjon der, va? Men det er litt forskjellig da, det er jo de som spiller... men igjen, de som spiller Tetris for eksempel, de får jo ikke akkurat så veldig mye inspirasjon til å skrive en kjærlighetsfilm. Du mener det? Men til gjengjeld så kan de kanskje bli sykt gode sjakkspillere. Ja. Bli dritgode lynsjakk, altså alt fører til noe godt. Alt som av kreativitet og terping hører egentlig sammen. Så selv om folk tror at det her bare... Altså, alt man gjør litt for mye, det fører til at man blir god på et eller annet. Tenk så vanskelig situasjon man i når man artist og har bare kost seg gjennom hele ungdomstida med det man driver med, og derfor har man blitt så god. Og så driver alle og spør dem, åh, var ikke det sykt vanskelig å øve og sånn masse? Og da føler man at jo, man må jo kanskje være den rollefiguren og si, ja, man må bite tennene sammen og jo, dette er ordentlig, øve masse. Mens når det egentlig bare er glede. Eller, jeg husker at da jeg øvde mest, sånn 3-4 timer hver dag, og da jeg gråt litt innimellom og sånn, da hadde jeg jo minst framgang. Og hvorfor det? I hvert fall, da hadde jeg minst framgang på det kreative planet da. Men da ble jeg til gjengjeld god på skalaer, ikke sant? Da spilte jeg sykt fort. Så det som ikke ga deg noe særlig sånn intellektuelt sett, ga deg tekniske ting? Ja. Ja. Men det er det som er deilig å vite at så lenge man gjør noe som helst, altså så lenge man gjør et eller annet, så blir man god på et eller annet også. Panorama og i Radio Norges gjestestol så sitter Alexander Rybak, og du har engang sagt at det kjedeligste du vet er å miste en buss og måtte bruke en time av livet ditt på å vente på en ny. Og det vondeste er å kaste opp. Men jeg vet jo at du har opplevd ting som kanskje smerter på en litt annen og mer alvorlig måte.
Det var det, det der det året etter at jeg etter at det ble slutt med Ingrid. Mm. Det var kanskje litt kjipere enn å kaste opp fordi det varte så lenge. Men jeg klarte jo å kaste opp et år. Ja, ja. Men jeg klarte jo virkelig i hvert fall å gjøre andre ting i mellomtiden, ja. Mens den altså oppkast, altså det helt grusomt. Man gjør jo ikke noe annet. Nei, og men det kan jo være en lettelse også hvis man må. Kjærlighetssorgen er verre, den forsvinner bare plutselig en dag du ikke visste var der. Den borte. Kjærlighetssorgen? Mm. Den var det jo ikke evig. Nei, det fint du sier, for jeg litt oppi det nå, igjen. Men nå klarer jeg å snakke fint med deg, og nå klarer jeg å ha det gøy. Ja, men, det er kanskje ikke kjærlighetssorgen, da. Ja, men la oss ta en annen. Hva, kan jeg heller spørre hva kjærlighet er for noe? Hva er det der? For forelskelse er en ting, det er jo et sånt begjær, og jeg må ha et eller annet. Mm, og føre kanskje til kjærlighet, hvis det står jackpot hele veien, så føler du til kjærlighet. Mm. Men hva er det som skjer når jeg, du forelsker? Jeg vet ikke, jeg har virkelig ikke elsket noen på en lang, god stund, altså siden Ingrid. Og jeg merket det først i år, så merket jeg at jeg var virkelig på vei til å elske noen, nettopp fordi kjærligheten kom i andre rekke. Ok, la meg forklare. jeg bare stilte meg spørsmålet, hva er størst i verden min akkurat nå? Er det min kjærlighet overfor henne, eller er det rett og slett henne? Og da var faktisk hun enda større enn kjærligheten. Du blir jo ikke noe mindre kjærlighet av det. Jo. Jeg brydde meg om alle tingene hun gjorde, da. Ja. Og støtta henne i alt. Ja, men det blir ikke noe mindre kjærlighet av det. Nei, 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 nei. Det skulle høres ut som den kan gro godt i et sånt grobunn. Ja, ja. Hvor du har et sånt... Så jeg er veldig glad for at jeg er et menneske som er i stand til å ha en sånn grobunn. Og ja, det er alt man trenger å vite. Ja, for den kan du ta med deg videre, ikke sant? Ja. Uansett om det ikke grodde akkurat de frøa der. Mm. Men hvis vi ser på kjærligheten da, som sånn, noen sier at Gud, Guds begrepet da, ja, er kjærlighet uten egoisme, uten krav til gjengjeld. Ubetinget kjærlighet. Ikke sant? Alt liv, all energi, vær så god. Altså, hvem snakker vi om da? Nei, noen har det som en sånn guddommelig bilde, at det er, ikke sant, hvis vi hjelper en gammel dame over veien, da. Så gjør vi det jo også litt for å... Ikke få dårlig samvittighet. Ja. Og for å føle oss bra. Ja. Så det er en stor grad egoisme i en sånn handling. Men hvis vi hadde hjulpet Gud over veien... Ja, eller hvis vi ikke hadde kunnet få det tilbake på noen måte. Ja. Det hadde vært en enveis kjærlighet. Mm. Og det mener folk er kjærlighet til Gud? Nei, at eller det er at, Gud. Ja, at Gud har den kjærligheten. Ja. Ja, det er mer med. For vi kan jo aldri ha en sånn type kjærlighet til Gud. Nei. Vi kan jo ikke ha ubetinget kjærlighet til Gud, fordi han holder jo knappen på om vi skal brenne i helvete eller komme opp. Så jeg føler at det er den minst ubetingende kjærligheten som finnes her i verden, er jo helt til Gud. Ikke den helt store tiltroen til vår Herre, men er Alexander Rybak religiøs på noe som helst vis? Det skal vi finne ut i Panorama på Radio Norge. Dette er Panorama på Radio Norge, og Alexander Rybak, du sa at du hadde ikke helt tro på vår Herres kjærlighet som betingelsesløs all den tid han satt med knappen som sendte oss enten opp eller ned. Men er du religiøs på noe vis? Jeg har en religiøs barndom. Bestemoren min leste litt av Bibelen hver kveld, og så late jeg som jeg sovna mye tidligere. Så, det ble prakka på meg, da. Og det er jo ikke rart at jeg ikke er noe sterk religiøs nå, fordi nå er jo den alderen hvor jeg fremdeles, litt av rebellen henger jo igjen i meg. Ja. Det begynner gjerne i 13-14 års alderen når man... Jeg er ikke sikker at rebellen er ute når du er 40, vet du.
Nei, ikke sikkert det. Folk som har den lenge. Nei, men jeg har en rebelsk holdning også I øyeblikket også. Mm. Det veldig ofte når folk skal snakke om tradisjoner og hva, gjerne I vårt TV-show og sånn. Når jeg sier sånn vil jeg ha det, og du sier, ja, men det kan du ikke. Og så spør jeg hvorfor. Nei, vi har aldri gjort det før. Så prøv da. Ja, det er mange, mange virkelig sånne der musikkpersonligheter jeg måtte såre. Du var ganske mye selvtillit. Har jeg det? Ja, på dine ting, tror jeg det var det. På de store tingene kanskje, på prinsippene mine så har jeg mye selvtillit. Men jeg, samtidig som jeg tar alltid og skifter etter klima, og det vil si, altså jeg kan ikke tenke meg en prinsipp jeg har som jeg har holdt gjennom hele livet. Jeg skifter etter som jeg trenger. Ja. Men da 24 år gammel. Ja. Du kan fortsatt lage prinsipper nå som du kan ha I 20 år. 40, jo, men det så viktig? Altså, det viktigste ok, nå. Det viktigste å få alle rundt meg til å være glade. Så jeg blir alltid stresset når jeg må tråkke noen på tærne for at de fleste andre skal være glade. Føler du at det ditt ansvar I en forsamling, ja. At folk glade? Ja, ja. Det veldig ofte at jeg virkelig tenker høye tanker om meg selv, og jeg har virkelig tenkt ofte at det ikke noen andre musikere I hele Europa som har mer ansvar enn meg. Fordi jeg har kommet fra, på en måte så kommer jeg fra to veldig clean, motsatte land. Ja. Det ene veldig stolt, og nekter å bøye seg for resten av Europa, mens det andre ute etter å lære masse, altså mens Norge ute etter å lære masse av andre land, og ikke helt klarer det da. Nei, men du mener at det en holdningsforskjell I befolkningen, I selve landet? Som, ja, ja, ja. Jeg må virkelig være fredsmegler I veldig mange andre land også. I Aserbaidsjan, for eksempel, så vi bodde hos noen som jeg ikke tenkte så mye over. Jeg tenkte ikke politiske ståstedet til de jeg bodde hos. Og så fikk jeg plutselig høre, ja, du vet at det her du kompis med opprørsstyrken, liksom. Ja, du har jo sluppet en liten sånn politisk bombe selv, da, hvor du sier at Lukasjenko var en bra kar, for han holdt orden. Mm. Men altså, politisk han jo fullstendig, sett med demokratiske øyne, til å kaste opp av. Ja, ja, ikke sant? Akkurat som altså, Stoltenberg, sett med diktatorske øyne, jo skikkelig feiging. Ja, så du setter dem riktig, så de har rett begge to, da? Historien har bevist at det sjelden funker med diktatur. Mens I Hviterussland så var det nettopp det som trengtes for at de som virkelig jobbet hardt faktisk også begynte å få det bra. Så ja, man har de 5% som virkelig lider. Mm. Men de fikk, til å starte med, så fikk de da et tilbud. Du kan jobbe for oss. For en hel grei lønn til å være en narkoman, eller så deporterer vi deg veldig, veldig langt. Mm. Og det mener du en bra løsning? Jeg mener ikke nødvendigvis at det var den eneste løsningen. Det var Lukasjenko-løsningen. Ja, men det var det. Jeg bare, selvfølgelig, man tar jo og betrakter først og fremst det man ser. Alexander Rybak gjest I Panorama på Radio Norge. Hvor tror han som ikke tror at vi blir av etter at vi døde. Alexander Rybak gjest I Radio Norges livssynsprogram Panorama. Du, et sånn helt spørsmål som jeg stiller alle panoramagjestene mine. Særlig de, det alltid gøy med de som ikke har noen religion også. Mm. Det det morsomste egentlig. Ja. En dag så dør vi. Ja. Hvor havner vi da? Tror du? Altså kjenner jeg meg rett, så tror jeg havner I sånn der laboratoriet, tror jeg. Fordi jeg velger å gi kroppen min til
Jo, jo, det greit, men det blir jo bare en kort periode, så du ferdig med det. Jeg tenker at det altså, inn I evigheten da, det noe plass til oss etter at vi ferdige med å leve her? Har vi noe liv etterpå? Jeg tror jo på det der livet før døden da. Og jeg mener at så lenge man ikke har fått noe overbevisning om hva som hva som riktig og hva som galt så lenge man ikke har fått en sånn overbevisning fra ytre så må man jo bare følge det indre og føle seg mest mulig god da for noen funker det faktisk best å være slem det altså jeg håper virkelig sånn som Robert Downey Jr. Da som har vært skikkelig kjip gjennom hele hans liv nesten men som til gjengjeld en dritgod skuespiller og skikkelig frekk I filmen hans jeg håper virkelig altså han har gitt folk så mye glede av å være kjip at jeg håper virkelig han kommer til et fint sted når han dør liksom selv om han har vært en kjiping ja. Ja, det må jo finnes balanse her I verden ja. Ja, for vi hadde jo ikke klart å se det som var bra hvis ikke ganske mye var dritt Nej nej. Ja, plus att han är ju den som visar alltså har du sett på nej Iron Man eller? Fantastisk film. Man det är ju aldrig en snill person som kunde ha spelat så bra. Men för att ta det gode och onde och inte men du tror inte alltså jo du tror du alltså du säger att du hoppas att folk som också har varit slemme och som har gitt oss mycket med sin slemhet ja. Havner ett bra sted. Ja. Men da, det veldig urettferdig at man skal... Men da har Alexander et sånt sted. Ja. Ja, ja, ja. Da du religiøs da. Nei, jo. Det stedet kan være bare intet. det det godt da? Kanskje? Ja, så lenge man slipper helvete, så må det vel det være... Altså du mener så I forhold til, ja? Ja. Så det å føle ikke noe bedre enn å ha det kjipt? Ja, tenk så vanskelig det må være å ha det bra hele. Altså, tenk å være lykkelig gift. Det ganske kjedelig etter 40 år, altså. Ha en kone du aldri kan slåss ordentlig med. Ja. Det går ikke. Og, nei, men det kan godt hende at det fineste teorien jeg vet om, av alle, jo den reinkarnasjonen. Buddhismen. Ja. Det fint at man kan gå litt tilbake I tid og... Men der kan man jo også avansere. Hvis man et veldig godt menneske og god mot de rundt seg, så kommer man igjen som noe mer høyverdig enn det man var. Ja, da lurer jeg på hva jeg skal bli, altså. Så blir du klekket ut av et slangegjeng, så du dummer deg ut. Det skikkelig bad. Da kommer jeg... Kommer krypen ut. Ja, men jeg vet ikke, altså... Men jeg håper da virkelig at man ikke har noen minner da, når man bryr. Jeg merker ikke at jeg har vært noen andre før meg. I Panorama på Radio Norge, som et livssynsprogram, så tester vi alltid dødsteorien på gjestene. Og det også på deg, Alexander Rybak. Før vi ble født, har vi jo ikke levd. Nei. Så vi har alle prøvd å ikke leve. Det kan man jo kanskje si. Ja, altså før vi ble født, så levde vi. Men nei, fordi vi var jo ikke... Nei. Vi fantes jo ikke da vi ikke nei. Levde nei. Så vi har ikke prøvd det nei. Det går ikke an å prøve Det må bare oppleves Ja, men da kan man tenke seg at det samme, vi havner I samme sted når vi dør Etter ja. At vi dør, at det slutt Men mindre da. Vi var I helvete da, før vi ble født Ja, men det husker vi ikke Og det ikke så farlig Vi husker jo ingenting Nei Dette blir sånn filosofi Ja, men det så... Jeg skjønner ikke at man skal drive og filosofere utover det vitenskapelige, da. Nei. Jeg skjønner ikke hva som vitsen. Vitenskapen vil alltid ligge bak filosofien, for filosofien har en frihet som vitenskapen ikke har. Den har en frihet til å tenke en tanke som ikke kan bevises. Ja. Det har ikke vitenskapen. Nei. Men vitenskapen har noe filosofien ikke har, og det at den... Den kan oppleves. Den har bevis. Nei, ja, men bevis kjedelig, men den kan oppleves. Ja. Man kan ikke oppleve, man kan ikke håndhilse på Gud. Nei. Men
man kan faktisk, man lever i håp om at før man dør så bygger de en rakett som får deg som turist over på månen. Mm. Det har vært kult. Mm. Hadde du dratt en tur da, hvis du hadde muligheten? Jeg tror at jeg hadde kanskje vært astronaut, altså, hvis jeg ikke hadde vært musiker. Nå det jo sånn mer at det som mer realistisk at jeg blir, faktisk advokat, for jeg elsker å krangle. Tror du liker følelser, rett og slett? Føler at, altså, ja, stillstand er vel, altså, du heller opp og ned enn rett frem? Sånn i... Er det gal? Ja, selvfølgelig. Jeg elsker sånne mennesker. Min første kjæreste var sånn, jeg lurer på om jeg hadde endt opp med Volvo og Stakitti her, eller sånn. Det hadde vært kjempedeilig. Og jeg tror jeg hadde blitt jeg lærer av den personen jeg er med. Hvis jeg er med en jente nok, så elsker jeg alt ved henne. Og da blir jeg akkurat den som henne. Tror du det? Ja. Men vil hun ha deg da? Det fant jeg aldri ut. Fordi først så sa jeg at jeg ikke ville ha henne. Alexander Rybak er gjest i Panorama på Radio Norge, og han er en romantisk fyr, og det er mye tanker rundt kjærlighet i systemet ditt, Alexander. Men hva er det viktigste, synes du, i et kjærlighetsforhold? Jeg sitter bom fast i det der greia med minner, altså. Jeg har så lyst til å ha en jente som jeg kan dele masse med. Mm. Jeg tror det er det jeg er mest redd for når jeg ser på sånn masse skilsmisser og sånn. Så jeg er mest redd for å bli sammen med en når jeg er 50. Og så ikke ha minnene? Nei. Og ikke snakke om noe av livet man kan fortelle, liksom. Men da, jeg kan i hvert fall ikke fortelle henne for mye av livet mitt, fordi det handler nesten bare om jenter. Så jeg har heller lyst til å møte en jente som jeg virkelig kan dele masse med. Og det er derfor, jeg tror det er derfor mange av oss blir ekstra glade og møte en som vi egentlig har kjent før, altså som vi gikk på skolen med eller sånn da. Ja, for vi fordi er, da blir vi litt sånn, åja, ja, kan ikke vi ta en kaffe? Altså, man har en tilhørighet da. Ja, altså, man har en felles, noe felles som man kan snakke om og ha kontakt rundt. Mm. Men det er jo en interessant filosofi. Du er redd for også bli sammen med en når du er 50, fordi at da har du ikke de... Men da blir det jo veldig trist hvis det skjærer seg, da. For da forsvinner jo mye. Ja, jeg blir helt ifra. Altså, jeg lever ikke når en jeg virkelig elsker, når hun gir meg opp, da. Da går det mange... Da går jeg i tenkeboksen, altså, i mange dager, og prøver å finne en grunn til det, og så... Helt til jeg plutselig er etterpå klok igjen. Vi regner deg tilbake igjen. Ja. Og fornuften tar deg. Du forandrer deg sikkert også i løpet av et liv ganske mye. Ja. Jeg ser jo på tv-serier, vet du. Ja. Jeg blir sur på meg hvis jeg merker at jeg ikke har forandret meg på 3 måneder. Må bytte serie av og til. Nei, det er ikke sånn 3-månedersregel, altså, men altså, det er som jeg mener. Mm. Det er, jeg vil overraske folk, da. Noen mennesker får så mye ved å glede andre at de henter energien og gleden sin i det. Mens noen har andre har en litt sånn raskere vei mot lykke, hvor de gleder seg selv med en gang. Uavhengig av om de gleder noen andre eller ikke. Jeg gleder meg selv ved å se smil. Ja, på andre folk. Men da er din glede avhengig av andre mennesker. Ja, absolutt. Mm. Ja. For det skiller de to personene. Det er, jeg har aldri skjønt det der greia med at det er en som... Hvis det er en som drar på ferie for seg selv da, og bare skal nyte livet, skjønner jeg ikke, men hvordan kan de nyte livet når de er alene? Alexander Rybak, du er gjest i Panorama på Radio Norge, og stikkord som jenter, kjærlighet, romantikk, det er sentralt her. Alle som har vært ute en halv vinternatt vet at kjendiser blir dynga ned med tilbud. Oh ja, hvorfor er det så vanskelig å få tak i en dame?
Fordi vi har et instinkt. Vi vil gjerne at vi skal ha rett. At vi, altså pluss at gutter, vi liker jo å jakte. Mm. Vi synes jo det er jo vanskeligere dame er, jo mer har man lyst til å... Og her kom byttedyra bare deisende på, og du skal ha hun der borte. Er vi der? Ja, men nå vet jeg ikke hva jeg skal føle, fordi jeg føler på en måte at jeg har allerede det der instinktet med å få tak i hun dama. Mm. Det har jeg allerede klart. Men så ebba det av. Og det er en helt ny følelse som jeg ikke helt vet hva jeg skal gjøre med, liksom. For det eneste som er veldig deilig er at jeg vet at jeg har gjort alt, da. At i stedet for å være liksom Don Juan, så har jeg faktisk viet masse av livet mitt. Jeg har sagt nei til mange konserter, ikke sant? For kjærligheten. Mm. Og jeg har prøvd alt, og jeg har virkelig gjort masse uten å være innpåsliten, synes jeg, da. men så ble jeg til slutt en sånn, du vet, sånn Diltosaurus Rex. Ja, jeg skjønner hva du mener. Og det er, jeg har bare hatt kjærlighetssorg to ganger, jeg, i løpet av mitt liv. Og denne gangen er sykt mye lettere enn forrige. Fordi forrige gangen så slo jeg opp for å være sammen med andre jenter. Og det var stoltheten i meg som aldri lot meg si til en jente at jeg egentlig ville ha henne tilbake. Og det er kjipt. Jeg tror det er så mye kjipere. Hvis man virkelig elsker noen, så er det mye kjipere å slå opp med noen. Så det er første gang jeg føler meg virkelig komplett. Fordi det er liksom det russiske tungsinnet. Og jeg synes det var veldig kult egentlig å være sånn jentefutt for 5 år siden nå. Men det var et eller annet som skurret der. Og det var jo at jeg egentlig, at det var egentlig en utstående jobb som jeg egentlig måtte gjøre. Og det var jo å si til en jente at jeg egentlig ville ha henne tilbake. Men det sa jeg aldri. Så jeg klarte aldri å leve meg inn i den jentefutt-verden. Fordi jeg visste at egentlig så var det en mye bedre ting jeg kunne holde på med. Du hadde satt igjen det du egentlig ville ha. Ja, ja. Man må ikke tro at jeg er kjørtdeg, liksom. Det er, man møter jo jenter for at man vil at en av jentene kanskje skal vise deg en helt uventet side, og så blir du forelsket av henne. Hun jeg var virkelig interessert i sist, da. Hun var jo... Hun var veldig god skuespiller, synes jeg, da. Så jeg la jo ikke tiden gå fra meg. Jeg tar med en gang og er ambisiøs. Og så tenker jeg, da tenkte jeg å lage en helaftens film med musical med henne. Og det var ikke måte på det. Det var liksom masse jeg skulle dele med henne. Fordi det er sånn som noen gutter liker å risse inn navnet til gutten og jenta i et tre, ikke sant? Mm. Mens i dette tilfellet var det min måte å risse inn navnet våre på. Hvorfor at det var veldig dyrt tre, da. Jo, ja. Men heldigvis kom det aldri dit, da. Jeg lurer på, du definerer din kjærlighet og sier at da vil du nærmest bli som henne. Ja, det var kanskje litt drøyt. Ja, men, altså, men hvis du møtte en som virkelig er din tvillingsjel, og som sa akkurat det samme, nei, jeg vil følge deg, det er min kjærlighet. Og den kjærligheten var så stor. Jeg mener du at jeg hadde en stor kjærlighet for henne, og hun ville følge meg? Nei, ja, og hun hadde akkurat samme type kjærlighet som det du har. Kjempesvær, men hun tenker akkurat likt deg. Ja, nei, det hadde jo vært grusomt kjærlig. Det går ikke. Nei, er det gal. Da hadde, hva skulle jeg gjort resten av livet da? Da har man jo runda hele spillet. Du er ikke... Før man er 30, liksom. Du er keen på noen nye runder, rett og slett, som du ikke vet hva er enda. Ja, eller jeg er keen på utfordring. Ja. Det er mye. Når jeg kjøper Super Mario Galaxy, så gidder jeg ikke å ta på easy. Jeg tar på hard. Alexander Rybak, takk for at du kom. Hyggelig å være her.